B-klasse. Det er Sondre Haugen og Heidrun Midtbøen ifra Tinn spellemannslag. Det er dansa Tinn ganger, og for deg som har fått nøye med, så har de nå allerede skjønt at Tinn leder suverent denne klassen så langt, for det er altså de fleste dansefarer så langt, vil jeg si, fra Telemark, og spesielt Tinn. Jeg vil bare nevne at det enda ikke har vært et vandrespar her. Men enda mye bra Tinn dans, og det er altså Lars-Erik Øygarden som skal spille ganger etter Knut Dahle. Vær så god.